og velkommen tilbake. I dag skal vi ha om dyrene i jungelen. Og det kan bli gøy. Hva er dette for noe? Den kan kamuflere seg. Det betyr gjemme seg. En kamelon, ja. Og den har lange tunge. Neste bilde. Oi, det er jo nesten en apekatt, jo. Den var så litt skummel ut. Den heter orangutang. Tøft. Neste bilde. En kattedyr. Jeg elsker katter. Det der, det er en jaguar. Og den lever i jungelen. Den må du passe deg for hvis du bor der. Kan jeg få neste bilde, takk? Takk. Oi! Det vet du sikkert ikke er. Det er nemlig en frosk. En frosk. Bra jobba, alle sammen. Kom igjen, vi vil gjerne ha neste. Oi. Denne fuglen hadde et stort nebb. Og det var helt oransjt, det nebbet. Og han hette tukan. Oi, den kan sikkert hogge masse med den. Neste bilde. Jeg liker ikke de. En slange. Og det finnes mange, mange typer slanger her i jungelen. Dette er bare en av de. Neste bilde. Det vet jeg ikke. De er veldig trege. Og de bruker så lite energi de kan når de gjør ting. Og det er sikkert derfor de heter dovendyr. For de er veldig dovne. Neste bilde. Oi! En drage! Eller, en dinosaur! Nei, det finnes jo ikke lenger. En iguan! Det kan være det fantes noen drager når dinosaurene levde, det tror jeg. Neste bilde. Makatt. Det var en flott katt. Og det hette nemlig tiger. Jeg elsker tiger. Det er så bra med tiger. Det var alle for i dag. Håper det var gøy. Håper du kunne mange. Og hvis ikke, så må du prøve på ny. Ha det bra, alle sammen. Vær snille, og hør på mamma og pappa. Ha det!